Oppvarming, del 1. Utfall med rotasjon. Skulder push-ups. Knebøy med strekk. Oppvarming del 2. Hvert minutt i 10 minutter skal du gjøre følgende. 3-5 X-jumps. 3-5 froskehopp. 3-5 halve burpees. Det er klart for styrketreninga. Du skal gjøre 10 pluss 10 utfall framover. Og deretter rett over i 10 roing med strikk. Nå skal du gjøre 2 pushups og 10 mountain climbers. Det er 1 repetisjon til sammen. Rett over i 15 hoftehev med abduksjon. Nå skal du gjøre 12 hoppende utfall. 8 pluss 8 diagonalhev. For å avslutte økta så skal vi få opp pulsen litt. Nå skal du jobbe i 20 sekunder og ha pause i 10 sekunder. Og det skal vi gjenta 8 ganger. Øvelsen du skal jobbe med i de 20 sekundene, det er burpees. Lykke til!